Jeg får kjeft i min egen restaurant. Ok, det er supert. Rekker den der. Ok, så hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvin. Og i dag, folkens, er tilbake med en helt ny video på min kanal. Og vi er tilbake på The Hive-serveren. For i dag så skal vi spille et nytt spill som de har sluppet ut for en... tror det er en eller to uker siden. Det heter i alle fall Restaurant Rush. Jeg prøvde den første dagen det kom ut, og har hatt veldig lyst til å legge det på kanalen. Men jeg har dessverre ikke hatt tida, og så ditten og datten. Men endelig, yes, nå har jeg endelig tida på å legge ut det game-modet her. Så jeg skal forklare dere litt underveis på hvordan det her game-moden går ut på, og hva du skal gjøre. Det skal jeg gjerne gjøre, så skal vi se nå. Vi starter nå om 5 sekunder. Så tenker jeg at vi kjører på med en eneste gang her nå. Så basically, hele oppsettet her er at du starter, du har din egen restaurant, hvor du har en ovn, og i de tingene her da, i den plassen her, så finner du da ingredienser, eller mat, så du finner for eksempel cooked steak, chicken, så finner du fridge, og så ditten og datten, og det kommer kunder her. Noen ganger så finner du også dirty table, du får også poeng for det, så det er super. Så skal du se, jeg har lyst på cooked chicken, og cooked chicken, det finner jeg inn her. Og tar av det. Det er enkelte ting også som har et annet navn. Men når du drar en kunde, så får du også et dirty table, og da får jeg basically mer poeng. Og jo fortere jeg gjør det her, jo raskere jeg gjør det, jo mer poeng får jeg basically. Ok, hva du ønsker av, kompis? Du vil ha pumpkin pie, og det finner jeg ikke her, det finner jeg her. Ok, da springer jeg ut her, og så gir jeg det til han. Supert. Så det kommer jo bare mer med folk, så det er jo liksom en sånn klassisk 1-2-3 spill opplegg-ish som jeg er vant til å spille med for barndommen. Cooked chicken, det har jeg her. Da springer vi ut hit, og så leverer vi det til deg. Du kjenner også en ny kunde her nå. Da må jeg vente med å vaske bordet hans. Hva vil si her nå? Hva ønsker du? Jeg kunne gjerne tatt, du vil ha raw carrot, og så vil jeg ha garlic bread. Hvor i... garlic bread og raw carrot, veldig bra, herlig, der, og der, supert, tar jeg bordet der imens. Du vil ha braised rabbit, det skal du få, kompis, braised rabbit, det kommer her nå, shit, nå må jeg skyte meg, der vet du, herlig, cooked chicken, det skal du få, nå må jeg skyte meg her også, herregud, nå må jeg skyte meg. Hva vil du ha? Du vil ha mushroom soup, og et eller annet, mushroom soup og flounder fish. Hvor er fisken? Hvor er fisken? Der er flounder fishen. Kom igjen, dirty table, tar den der, og så serverer vi han der. Du vil ha melk, skynd deg, i kjøleskapet og hente melk. Vanskelig ikke, men melk skal ha. Herregud, det er liksom på hengende håret også. Det er liksom sånn akkurat på hengende håret. Nå, tar dirty table, tar dem. Hva skal du ha? Du skal ha seedless watermelon og cooked pork chop. Det finner vi her. Og så har vi dem her nå. Ok, du må bare vente med bordet hans. Du vil ha så mye som vanilla cake. Du skal ha kake og cooked mutton. Cooked mutton. Where is the cooked mutton? There we have cooked mutton. There you go. Hva skal du ha? Mushroom soup. Og snow cone. Mushroom soup. Hvor har vi mushroom soup? Skyt meg. Det kan være at jeg ikke rekker den, altså. Hva skal du ha? Cooked pork chop. Nå glemte han bak meg. Det var ikke meningen. Unnskyld. Jeg jobber sånn at jeg kan jobbe på spreng her, kompis. One more table snitt og cleaning, var det så? Nei. Herregud. Skynd deg, Fredrik. Skynd deg. You were this for having one extra items work cleaner. Ok, så jeg må jobbe. Ok, jeg må gjøre det, ja. Ok. Nå får jeg kjeft her også. I min egen restaurant, faktisk. Ok. Jeg får kjeft i min egen restaurant. Ok, det er supert. Rekker den der. Akkurat! Hengende håret! Jeg tror ikke! Det der var stedet akkurat for ekte, og nå kjenner man kunder. Mushroom soup. Hvor var suppen? Hva mer skulle du ha? Flounder fish. Fisken! Hvor er fisken? Hold i fisken! Hold i torsken. Kom igjen, skynd deg. Der vet du. For alltid sånn, når jeg snakker om fisk, så får jeg alltid sånn Lofoten-dialekt, skal du si. Cooked fish, vet du. Cooked chicken. Jeg har jo ikke tellinga på her. Cooked chicken. Flounder fish og mushroom supergreier. Du skal få den. Der, kom igjen. Ikke pumpkin pie, det hadde jeg selvfølgelig ikke. Og flounder fishen hadde jeg her. Pumpkin pie, jeg glemte.
Ah, søren eller altså. Søren, nå går det dårlig her. Nå går det superdårlig. Hva har du? Water, stuffed potato. Hvor har vi vann? Hvor har vi stuffed potato vann? Klarer jo ikke å huske noe av det her, vet du. Det går ikke. Potet. Hva mer skulle ha, kompis? Kake. Det skal du få. Kom igjen. Bring it on. 30 sekunder. Det vil stenge. Oh, damn. Må bare ta dem som er stuffed potato. Jeg må bare ta dem som gir mest poeng. Pumpkin pie. Jeg vet ikke hvem som gir mest poeng heller, men det skal gå fint. Det skal gå fint. Jeg må bare ta dem. Shit, herregud. Det her er stesses da. Om det er denne som jobber på en restaurant, så blir jeg litt skremt. En poeng. Herlig. Han vil bare glemme. Og ta bordet der. Og en. Og der er kvikken mer. Og helt klart, vi kom på andre plassere her. Det var Dara 240. Sjø, jeg kom faktisk på tredje plass. Oi. Står her på leader, så jeg er faktisk på andre plass. Nei, der kom jeg på tredje. Åja, ok. Det var, ok, der skjønner jeg, vet du. Med 111 poeng. Står 106 sammen. Ok, greit. Men uansett, jeg synes det var en veldig artig game mode. Jeg synes det var faktisk en ganske artig game mode, faktisk. Det var en veldig sånn stressende game mode. Jeg tror kanskje jeg kunne hørt det bedre, så jeg fokusert bedre. Men det tror jeg skal gå ekstremt fint. Jeg synes det i hvert fall var veldig artig. Så hvis du lurer, eller hvis du lurer på det samme, hvordan du spiller det, så bare gå inn på Hive. Gå inn på kompasset og trykk på Restaurant Rush, som du finner her. På gull... Det er gullhjerte. Golden Apple. Gullhjerte, ikke det, gullhjerte. Nei, eple. Det vet du. Halla, her har vi Barcraft som sier, nå er det min screen, du skal få screen, kompis. Så vet du, jeg må si tusen hjertelig takk for å begynne her. Det har vært veldig artig å spille Restaurant Rush. For dem som ikke vet også, så går jeg restaurant- og matfag på videregående. Så jeg lærer meg også litt annet her, så her får dere liten smakbit, eller her får jeg selv liten smakbit, hvor stressende det kan være å jobbe på en restaurant, når veldig mange har lyst på for eksempel en bestilling, og så kan ikke du levere det. Basically. Så, men uansett, takk for å se på videoen. Ta gjerne så klikk en tommel opp. Ta gjerne så legge en kommentar. Ta gjerne og så klikk på abonner-knappen. Ta gjerne og så fortell det til vennene dine. Eller fortell videoen her til vennene dine hvis du likte den. Eller hvis du ikke likte den, så gjerne ta så fortell meg det. Jeg har veldig lyst til å gjøre videoene mine bedre, så da hjelper dere meg i veldig stor grad i å kommentere og gi meg litt tilbakemeldinger og kritikk på hva jeg kan gjøre bedre. Så må du ta så for meg på Facebook, Twitter, Instagram, Facebook, Snapchat. You name it. Bare ta oss til å gjøre det. Du finner linkene i beskrivelsen, som alltid. Så får du ha en riktig fin dag videre. Så snakkes i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.